Hei og velkommen til OSTEPERLER. Har en norsk ost I dag, ny norsk ost I dag, må jeg vel si. Revolusjon-type vil jeg sagt I den grad det spiller så stor rolle hva slags type det men I hvert fall en mild rødkittost. Modner jeg og vasker jeg 5 vikers tid, ifølge ysteren. Den kommer fra Rueslåtten ysteri oppe I Hol I Hallingdal. Og så heter den Lein. Og så kan man jo spørre hvorfor heter den Lein, for det var jo et snålt navn. Og det kan jo for så vidt så være. Men den oppkalt etter en hallingdøl som da heter Lars Lein. Og det som var spesielt med han, det var at han var Lord Garvag sin hjelpesmann, fjellfører og så videre. Og det jo Lars Lein som har bygd Lord Hytta oppe på Hallingskarvet, den steinbua som står der, og som Lord Garvag benyttet seg av. Rueslåtten har jo fra før en ost som heter Lord Garvag, så... Jeg tenker jo det at det var bare rett og rimelig at de fikk en ost som heter Lein også. Lord Garvag var jo en av disse britiske lordene fra Nord-Irland, hvis ikke tar helt feil, og kom til Hallingdal både senior og junior, og vandret opp I fjellet der, gikk sikkert på jakt og fiske og herja og ordna. Litt sånn alternativ til alle de lordene som fisker laks I elvene på Vestlandet. Som ser, veldig hvit skorpe, det kan jo villede litt. Det melkesopp, og den vokser frem når man slutter å vaske en rødkittost. Sånn, så da blir den ganske hvit, litt avhengig av hvor lenge den får lov til å vokse og holde på. Så det noe så. Skorpa litt sånn sandete, så den knaser mellom tennene, så den vel for så vidt greit å skjøre bort. Det kan den smake litt på den her. Ja, men gir litt sånn. Sånn, fin sånn. Følelse. Så. Bare skjøren bort. Sånn. Det går fint det. Skal vi smake på osten. Fin melkeduft. Har det. Smaker fantastisk godt. Veldig mild og fin. Noen vil kanskje si at den for mild, men jeg synes for så vidt ikke det. Men den har en fylde, og den trenger å ha. Balansert. Ikke så mye fjøs, faktisk. Jeg hadde ventet litt mer av det. Men ja, veldig, veldig god. Fin duft, litt nøtter her, kjenner jeg. Så, når du på en måte trykker litt på den, sånn knar den litt, så varmer du opp osten og får ut litt mer dufter av den. Kommer melkesmaken også. Noen ler jo litt av dette trikset mitt med å holde meg for nasen, men jeg trekker inn pusten, holder meg for nasen og tygger, og når jeg da puster ut igjen, så får jeg I hvert fall en opplevelse av litt oppkonsentrerte dufter og smaker I osten. Så jeg synes det et veldig nyttig hjelpemiddel da, for å se det sånn. Og det ikke bare noe jeg gjør, det sånn sett alminnelig akseptert. Jeg lærte det på et kurs hos... Guild of Cheese Graders I London, så sånn sett allment akseptert I oste, blant ostefolk. Men helt ny ost, nettopp kom på markedet, nok kanskje ikke
ut i alle butikker, for å si det sånn, i en del utvalgte, men kommer vel litt mer etter hvert. Se etter den. En flott, mild, god ost.